Hallo, hallo YouTube, og velkommen til en helt ny Survive Games lørdag. Nå startet jeg veldig dårlig igjen. Skal vi se. Jeg må bare få tak i noe av dette her, i hvert fall. Ja. Fikk noen items, som dere ser. Ja, dere legger sikkert merke til at... At jeg nå spiller på en annen server enn The Hive. Det gjør jeg også. Denne gangen så er det Survivor Games på Skydos Minecraft sin server. Mest på grunn av at det er mye lettere å komme inn i games her, og det er faktisk nesten like bra å game Survivor Games på den. Så liksom, det er ikke noen vei av å spille på den mappen her, eller den serveren her da. Jeg synes den nesten er bedre, for å være ærlig. Men jo. Jeg skal da prøve å fortelle en ny historie i dag også. Og det jeg skal fortelle i dag er historien om da jeg var på praksisplass på et sykehjem, basically. Det skjedde jo egentlig ikke sånn super mye der som jeg skal fortelle om. Men det er en spesiell hendelse, som på en måte er litt trist. Synes jeg da. Fordi at jeg hadde da en bruker, eller en pasient om du vil. Og han var da ganske syk. Han kjørte da rullestol og så videre. Han kunne ikke snakke eller noe som helst. Han var nesten klar for døden, kan du si. Men det som var trist med han var det at måten han døde på, den er ikke akkurat helt normal. Det som skjedde var da at han kjørte rullestolen sin ut nødutgangen. Og der var det en trapp, og dessverre så greide han å kjøre utenfor og falle ned den trappa. Noe som er drittrist. Så det ble veldig mye søl, veldig mye blod. Og da er han selvfølgelig død, selvfølgelig. Han overlever ikke å falle ned trappa i en rullestol, det er det ikke så mange som gjør også. Så det er litt trist at han døde på den måten, fordi at jeg fikk jo ikke knyttet han sånn. Noe bond, men akkurat fordi at han var jo han klarte nesten ikke å snakke, han var veldig syk, rett og slett. Skal jeg si loot sheets? Ja, så det er egentlig den hendelsen der jeg vil snakke om, og jeg vil også snakke om en annen hendelse som ikke er fullt så trist. Litt trist og trist. Det er mer en, hva skal jeg si, en skremmende situasjon for meg da. Og det var da at en annen bruker der hadde da litt pusteproblemer. Den kom da ut til meg og sa sånn, jeg får ikke puste og så videre. Jeg visste jo overhovedet ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg er jo ikke utdannet helsefagarbeider overhovedet. Jeg var jo i praksis, som sagt. Så, ja, jeg er jo selvfølgelig ikke noe sånn superflink til å ta vare på folk og sånn, så jeg visste jo overhovedet ikke hva jeg skulle gjøre. Men det viste seg at hun hadde sånn angst, og med denne angsten så hun trodde at hun skulle dø når som helst, så hun innbildte seg at hun hadde pusteproblemer, så hun hadde egentlig ikke pusteproblemer overhovedet. Men det var skremmende for meg da, som jeg sto jo der og bare, hva skal jeg gjøre nå? Så går jeg til veilederen min og bare, hva skal jeg egentlig gjøre? Veilederen min fikk jo veldig raskt roa ned ho, og så var allting egentlig ok. Jeg var fortsatt litt nervøs i etterkant da, men alt var ok med ho hvertfall da. Skal vi se. Oi, hæ? Hvorfor ble det dag her? Hvorfor ble det natt? Hva er det som skjer? Det er veldig skiftende så her. Ja. Jeg har en historie til, det var en litt morsom opplevelse, kan du si. Det er egentlig bare at det var en gammel dame der også. Alle var fortsatt gamle, for det var et sykehjem. Men hun ene gamle damen kom, jeg skrev på rommet hennes med noe mat og litt sånn til henne. Hun var veldig dement, så hun kunne ikke tenke klart, og så videre. Så det hun... Skal vi se, fikk vi sko i hvert fall.
Det hun plutselig sa til meg var bare, du var en ung kjekk mann. Har du lugget med noen før du, eller? Og jeg bare, hæ? Sa det liksom. Jeg svarte jo bare, ok. Ja, det har jeg. Og så gikk jeg ut i latter. Jeg kunne ikke stå og være i samme rom som henne da, altså da, det var helt umulig. Det var så... Helt utrolig morsomt. Oi, fikk jeg disse itemsene sånn, da? Ja. Det var veldig morsomt når hun sa det, jeg trodde jeg skulle dæve. Men, ja, det var rart at en gammel dame spør deg om sånt, liksom. Det var mer det gikk på enn... Det var det det gikk på. Ikke at hun spørte om det, men det var det at en gammel dame spørte om det. Så da jeg ble litt sånn, hæ, what? Hvorfor spør du meg om det? Men det var vel sikkert sånn hun sjekket opp menn i sin tid. Neida, det var sikkert ikke det. Men hun sa det i hvert fall. Det er... Mighty Axe of the Greatest, fikk hun da. Men det var morsomt at hun sa det, det var det jo. Jeg har fått... Oi. Oh, damn. Jeg har i hvert fall ledd veldig mye av det i ettertid, da. Av den opplevelsen. Jeg har egentlig ikke noe sånn særlig mer å fortelle der. Jeg har jo forsovet det, men jeg vet ikke helt hva nå. Jeg kommer ikke på noe mer i farta. Det skjedde jo selvfølgelig mye mer der. For når du er på et sted ganske lenge med ganske mange gamle folk som er dement og ja, det kommer veldig mye rart ut av munnen deres som de sier, ja, da det er jo selvfølgelig mye å fortelle, men jeg kommer ikke på noe akkurat nå. Ikke noe sånt som jeg trenger å ta opp her i hvert fall, føler jeg. Det er jo veldig hyggelig der, synes jeg, men det er ikke akkurat det jeg har søkt innenfor nå. Jeg har jo byttet helt veien jeg skal gå innenfor sånn utdanning. Jeg gikk jo helseoppvekst nå, eller jeg går for så vidt helseoppvekst. Den der er jo mulig å få tak i, eller? Eller? Ja, det er den. Nei, da dritt vi den. Hva er det jeg skulle si nå? Jo, jeg bytta vei helt. Fordi at jeg gikk jo, eller går helse og oppvekst nå. Og da skal du egentlig søke videre innenfor mobs with no start spawning, for nå er det day 3, ja. Hva skulle jeg si? Jo, jeg bytta vei helt, nå har jeg sagt det 3 ganger, tror jeg. Jeg skulle egentlig gå helsefagarbeider, eller barn- og ungdomsarbeider, eller apotektekniker innenfor der, eller ambulansefag, et eller annet sånt nå. Men i stedet så har jeg søkt meg inn på IKT, for jeg føler at det er litt mer min greie da. Å drive med PC i stedet for å liksom jobbe med mennesker da. Men det er liksom noe jeg har valgt da. Selvfølgelig er det jo koselig å jobbe med mennesker også. Akkurat nå, mens jeg spiller inn dette her, så er jeg jo faktisk i praksis i en barnehage. Jeg er praksisplass i en barnehage, og de som er der sier at jeg er den rette til å jobbe i barnehagen. De som sa at det var litt synd at jeg hadde søkt IKT, siden at jeg passet så bra inn i barnehagen. Og det var veldig hyggelig at de sa. Shit, fikk jeg alt det her nå? Dime. Det var kos å få alle de bra items der. Men de sa i hvert fall det, at jeg passet veldig bra inn til å jobbe i barnehage, ja. Jeg tok det komplimentet veldig bra. Eller bra til meg, da. Det er koselig at folk sier at du er flink til noe. Men som de sa til meg, det setter jeg pris på. Så, ja. Jeg har bestemt meg for at jeg vil gå IKT, da. Det er liksom heller litt mer min greie da. Men de synes at jeg passet veldig bra inn som en barn- og ungdomsarbeider. Så hvis eventuelt IKT ikke er noe for meg overhovedet, jeg har jo ikke prøvd det enda. Men hvis det overhovedet ikke er noe for meg, så blir det nok kanskje i barnehage jeg skal jobbe da. Hvis ikke YouTube slår skikkelig an, det tviler jeg på nå
med det første. Men det hadde vært morsomt å jobbe med YouTube, det er jo drømmejobben min, men det er så liten sannsynlighet for at det kommer til å skje. Kan jeg vel si. Men dere lurer sikkert på om det er deathmatch og så videre i... på den serveren her, og jeg kan si at det er ja, det er det. Det er deathmatch nå. Oh damn. Du ser nå at vi har mistet noen hearts og så videre, det skjer litt i den plug-in her. Det er ikke bare sånn der fight, that's it. Nei. Et slag, ja. Alright. Nei, men da døde vi. Så jeg må egentlig bare si tusen takk for at du har fulgt med på denne episoden. Trykk på liker og trykk abonner hvis ikke du har gjort det. Så ses vi neste gang. Eller neste lørdag. Eller neste episode. Hva som kommer nærmest for deg. Men tusen takk for at du så på. Og ha det bra.